Ja, bordtennis, vet du. Det er en fantastisk tilrettelagt idrett. Det er noe de aller, aller fleste kan bedrive og gjør. En av verdens største idretter, så det er mulig for alle å gjøre. Og her på senteret så har alle muligheten til å få teste ut bordtennis, prøve, se om det er noe man liker, noe man mestrer. Og så vet vi at vi har Trondheim bordtennisklubb også, som tar tidligere verdensmestere og har gode trenere som tar imot nybegynnere og alle som har lyst til å spille litt videre.